25 år gamle Anna fra Kharkiv på jobb i Asker. Her leter hun etter feil på medisinsk utstyr. Jeg bytter filter. Du bytter filter? Ja. Anna var ferdig elektroingeniør da hun flyktet fra krigen i Ukraina for halvannet år siden. Dette er hennes andre jobb. Jeg føler meg som baby på jobb, men hver dag jeg er bedre og bedre på jobb. Det er min første jobb. Hvor kan jeg bruke utdanningen min? Ja. Drøyt 1 av 10 ukrainske flyktninger har kommet seg jobb etter at de kom til Norge, ifølge NAV. 63% av dem på fulltid. Det tallet er jo per nå ikke spesielt høyt, men det skyldes nok også at i Norge så har vi dette introduksjonsprogrammet hvor det er frivillig å delta, men hvor svært mange av de ukrainske flyktningene har ønsket å delta. Noen føler seg bra på NAV, for eksempel. Men for meg det er ikke nok. Jeg vil ha bedre livet. Og sammenlignet med andre europeiske land er andelen i jobb lavere her. 90% står altså utenfor arbeidslivet fortsatt. Det er slik at de som nå har kommet til Norge, de vil møte dette introduksjonsprogrammet som de da vil blant annet få norsk opplæring i. Og det skiller oss for eksempel fra Danmark. Vi trenger at arbeidsgivere ser og kjenner besøkelsestiden sin, og så trenger vi at ukrainere tar den jobben de får tilbud om, selv om de ikke drømmer jobben i utgangspunktet. Anna ser ingen vei tilbake til hjemlandet. Jeg vil spare mange penger, kjøpe bil, få førerkort og ha god liv. Så du vil bli boende i Norge? Ja.